Får alle lov, liksom? Ja. Ja. Får ikke du? Jo, jo, selvfølgelig. Vær så snill, mamma! Nei, Arin, slutt! Jeg hater dem, ass. Ja, det er sånn det er noen ganger, ass. Jeg skal utslippe meg! Hva er det som feiler dem? Er de dumme? De må skjønne at de bor i Norge nå. Du kan ikke snakke sånn om foreldrene mine. Hallo, du vet ikke hvordan vi har det hjemme. Du vet ikke hvordan mine foreldre har det. De snakker om deg. Om oss. Vet du hva de kaller deg? Din jævla rasisme! Hva føler du deg mest om da? Norsk eller kurdisk? Jeg vet ikke, Oda. Det er akkurat det jeg ikke vet. Tror du det er et lett spørsmål?